Det virkelig, det det beste operaen som er skrevet i Norge noensinne. Når jeg har med venner og familie og kolleger, ikke minst, i operaen, så hører vi kallesignalet til forestilling, og ingen vet hva det er. Og da kjenner jeg, åh, dette er historieløst. Og det skal vi gjøre noe med, ved å spille dette her. Ja, meg kjenner I vel knapt. Jeg Anne Pedersdotter. Jeg vil si at det handler om ryktespredning. Altså at man setter ut et rykte om at et menneske heks og har gjort forferdelige ting, og så får man folkemassen til å tro på det, og så får man den samme folkemassen til å jage deg på bålet. Det var litt av noen tider. I dag så det kanskje ikke bålet med flammer, men det skjer jo hele tiden i dag at folk blir hengt ut på samme måten. Og derfor så synes jeg Anne Pedersdotter aktuell. Det handler jo sånn grovt sett om denne presten i Bergen, han Absalon Beyer. Han gift med Anne, som 40 år yngre. Og Absalon har en sønn som heter Martin. Og selvfølgelig oppstår det søt musikk mellom Martin og Anne. Altså stemor og stesønn. Det en del komikk I denne operaen. Det jo hele andre akten jo et stort fyllefest. Det skaper en fin polaritet I operaen, og ikke minst musikalsk. Så får man et innslag av humor og letthet. Det en historie som inneholder altså, alt man kan ønske seg, altså sex, vold, drap, sjalusi, elskov, altså hva mer trenger man egentlig?